Hørte dere kråken? Kråken har på en måte blitt min trollfugl her hjemme. Den prater veldig mye, og jeg forstår jo ikke hva den prøver å si. Varsler den om noe? Er den snill? Jeg vet ikke helt. Det er mange kunstnere som har funnet en fugl som de har kalt sin trollfugl. Kittelsen hadde skarven, som var trollfuglen til havs, mens tiuren, det var trollfuglen i skogen. Fra Svartedauserien finner vi også et motiv av en ravn, og det var trodd at ravnen kunne varsle om død om den fløy over huset til noen. Skarven har nærmest blitt Holmboes varemerke, og vi kjenner den igjen fra flere av hans motiver fra den nordnorske kyst. Og han beskrev denne fuglen som sorgens sorte fugl. Dette får meg også til å tenke på et bilde av Knut Bergslien, av en gutt som har skutt en tjære. Og det var jo en folketro at en tjære kunne varsle om fremmedfolk, brann og død. Man trodde at tjæren var skapt av fannen og var på lag med hekser og huldra, så det var viktig å mate den og ta godt vare på den. Å drepe en tjære eller ødelegge reiret ville bringe stor ulykke, noe som kan forklare denne scenen som Bergselin har malt. Hvilken fugl er din trollfugl?